En kjent og meget begavet forfatter har skrevet en underlig historie om en mann som var to mennesker. Når han trodde at han var edel og god, så var han edel og god, og han levde slik. Men når det andre idealet besatt han og fikk han til å føle seg ond, ble han ond. For som han tenker i sin sjel, slik er han. Det vi regner oss for å være, vil ofte gi seg utslag i realiteter. Derfor har Gud bestemt at dette trosprinsippet skal være den underliggende, men ikke desto mindre mektig kraften som leder mennesker ut fra dem selv til livet i Gud, slik at de kan leve i rettferdighet og hellighet. Skal vi la mesteren lære oss at det viktigste er ikke å stige høyere, men å huske at vi har oppstått, at vi er oppreist med Kristus fra de døde. At vi har oppstått fra graven, at vi sitter med han i det himmelske, anerkjent av Faderen, og med tillatelse til å regne oss som ett med han. Vår innstilling vil influere våre mål. Vi vil bli mennesker som lever etter sin stand. De som vet med seg selv at de har himmelsk rang, skal vandre som rikets barn. Resten av dette kapitlet skal vi bruke til å ta for oss den mest praktiske tanken i alt dette. Nemlig at den som er oppreist ved Kristus skal vandre som en sådan. Argumentet som brukes mot løgn er at vi skal kle av oss det gamle mennesket og gi for oss det nye. Den troende er ikke lenger en tigger, han er en prins. Derfor kler vi av oss tiggerens gamle filler og ifører oss prinsens klær. Vi skal iføre oss det nye menneskets drakt, som er godhet, ydmykhet, saktmodighet og langmodighet. Og overalt dette kjærlighet som har det perfekte beltet som binder alle klærne sammen. Vi må iføre oss Kristus selv, den beste av alle drakter. Oppstandelseslivet er et meget praktisk liv. Apostelen plasserer det midt i hverdagen, i familiekretsen, i forholdet mellom arbeidsgiver og arbeidstaker og i alle livsforhold. Det vil innvirke på hele vår livsførsel og lede oss til å vandre dit han kaller oss. Dette trekker oppmerksomheten til den praktiske kraften som ligger i å være oppreist med Kristus. Det betyr for det første en bekreftelse av håpet vårt og forsikringen om en frelse, ettersom Jesu oppstandelse var selve sluttføringen og en garanti både for mennesker og engler at løsepengen var betalt og forsoningsverket fullført. Da Jesus steg triumferende opp av graven, var det tydelig for hele universet at hensikten var oppnådd. Det verket han hadde påtatt seg var blitt fullført på en tilfredsstillende måte, og Faderen var tilfreds med det fullførte forsoningsverket. Derfor kan troen hvile i hans oppstandelse som en evig grunnvoll og si: «Hvem er den som fordømmer? Det er Kristus som døde, ja, mer enn det, som også er oppstått, som også sitter ved Guds høyre hånd, og som også går i forbønn for oss.» Romerne 8. 34. Kristi oppstandelse er kraften som helliggjør. Den gjør oss i stand til å regne det gamle selvlivet som dødt, slik at vi ikke lenger er det samme mennesket i Guds øyne. Vi kan nekte å lyde eller frykte vår tidligere onde natur. Det er den oppstandende Jesus Kristus selv som bor i vårt indre, og blir det nye livets kraft og den seirende lydighet. Også samfunnet med den oppstandende gir oss kraft og seier. Man har fått lære seg meningen med den underlige bekjennelsen: «Jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg.» Dette er den eneste sanne og vedvarende helliggjørelsen, Kristi iboende liv, han som er oppstanden. Det er kraft i helbredelse i oppstandelsen. Han som sto opp av graven på påskemorgen, er hodet for legemet som er menigheten, og han er i stand til å gi fysisk styrke så vel som åndelig liv. Hvis vi vil ta imot ham og tro på ham, vil han gjøre like mye for kroppen vår som for ånden, og vi skal oppleve en ny, overnaturlig styrke etter hvert som kraften i den framtidige oppstandelsen berører våre fysiske legemer. Kristi oppstandelse er også en kraftkilde for troen. Den oppmuntrer den troende til å vente bønnesvar og til å be om vanskelige ting fra Gud. Hva er vanskelig eller umulig etter den åpne graven og steinen som er rullet til side?
Gud vil lære oss hvor overveldende stor hans kraft er for oss som tror, etter virkningen av hans mektige kraft. Det var den som lot virke i Kristus da han reiste ham opp fra de døde og satte ham ved sin høyre hånd i den himmelske verden. Efeserne 1:19-20. Dette er det Gud er i stand til, og som han er villig til å gjøre i Jesu navn i denne tiden. Kristi oppstandelse er en garanti for det vi ber om, og hvis vi fullt ut tror på oppstandelseskraften, vil vi motta mye mer enn det vi har fått. Jesu Kristi oppstandelse er en kraft til sann tjeneste. Vitnesbyrdet om hans oppstandelse blir på en spesiell måte brukt av den hellige ånd som Guds kraft til frelse for mennesker. Det var hovedtema for de første apostlene. De prekte alltid om Jesus oppstandelsen. Det beriker kristenlivet og den kristne tjenesten på en spesiell måte. Mange kristne ser så bedrøvet ut at man skulle tro de var på vei til sin egen begravelse. Vi hørte om en liten pike som møtte noen tungsindige og alvorstemte mennesker på veien og spurte moren, «Mamma, de er kristne, ikke sant?» Da moren spurte hvorfor hun trodde det, svarte jenta, «De ser så triste ut!» Denne typen kristne kommer ikke lenger enn til lidelsen og korset. De er ikke påskekristne. De har ikke nådd fram til oppstandelsen. Jesu lære skal være like oppløftende som vårblomstene, som fuglesangen, ja, hele naturen som vekkes til livet etter vinterdvalen. Herren møtte kvinnen den klare morgenen med det oppløftende budskapet om at han lever, og det vil han møte hver eneste av oss med. Han vil at vi skal gå med ham som vår styrke. Denne gleden springer ut av oppstandelsen og er knyttet til det himmelske dit Kristus har fart opp. Det er budskapet som er bedrøvet, som en bedrøvet og syndig verden trenger i dag. Motto skal ikke være ekko home fra rettssalen, men det glade Jesus lever fra påskemorgenen. Jo mer vi får den iboende Kristus, oppstandelseslivet i den kristne tjenesten, og jo mer vil vi motta den kraften som verden trenger til frelse og helliggjørelse. Kristi oppstandelse gjør oss i stand til å leve på de vanskelige steder, og til å holde ut de bitreste prøvelser. I Filipperbrevet står det at kraften av hans oppstandelse vil føre oss inn i samfunnet med hans lidelser, og gjøre oss til ett med han i hans død. Vi går inn i oppstandelseslivet for at vi skal bli sterke nok til å lide med han og for han. Ingen må misforstå dette. Det betyr ikke personlige lidelser som sykdom eller åndslivets kamper. Kristus hadde ingen problemer med sin helliggjørelse og ble ikke plaget av fysiske sykdommer i sitt liv på jorden. Det er ikke dette som er Kristi lidelser. Hans lidelser gjelder andre, og kraften av hans oppstandelse vil føre til at vi deler hans storhet og hellige bedrøvelse for den lidende menigheten og en døende verden. Det er et faktum at jo vanskeligere stedet er, jo større nåde får vi til å møte prøvelsene med. Fra høyden strekker vi oss mot dypet. Brevene som løfter oss opp mot det himmelske fører oss hele tiden tilbake til hverdagslivets plikter, de mest alminnelige menneskelige forhold og de sterkeste prøvelser. Brevene til Efeserne og Kolosserne, som taler mest om de høyeste troens og kraftens tinder, taler også mer enn andre om fristelser som er vanlige for mennesker, og menns og hustrus plikter overfor hverandre, behovet for oppriktighet, edruelighet, ærlighet og rettferdighet, og alle de alminnelige praktiske opplevelsene i menneskelivet. Hos profeten Jesaja er det et bemerkelsesverdig avsnitt som synes å være en parallell til denne tanken i Filipperbrevet. Det fortelles om noen som løfter vingene som ørner, men straks etter ser vi at de samme menneskene er opptatt med livets alminnelige strev. De løper og blir ikke utmattet, de går og blir ikke trette. Det ser ut som om de løftet vingene, da skulle de skulle utruste dem til både å løpe og gå, at den høyeste nådens opplevelse gjorde dem skikket til å leve på strevets og prøvelsens plan. Det er en slik forbindelse apostelen roser seg av sine trengsler. Herlighet er et uttrykk for sjelens høyeste tilstand.
Mens trengsel den dypeste grad av lidelse. Det lærer oss at når vi kommer til den dypeste og laveste punkt, trenger vi Guds ånd på en særskilt måte. Han kommer til oss fra forklaringsberget for å møte den besatte på sletten nedenfor og drive Satans makt ut av den lidende verden. Ja, dette Kristi lidelser. Kraften av hans oppstandelse forbereder oss, utruster oss og hjelper oss til å svinge oss opp til herlighetens høyder, slik at vi, lik han, kan gå ut med velsignelse til andre. Kapittel 11. Gjenoppstått, ikke oppstått. Hvis dere da altså ble oppreist med Kristus, Kolosserbrev 3:1. Det en stor forskjell på det å være oppstått og gjenoppstått. Man kan reise seg fra et nivå til et annet, men når en blir gjenoppreist, gjenoppstått, blir man brakt fra intetheten over til tilværelse, fra død til liv, og overgangen simpelthen uendelig. En sann kristen ikke oppstått, men gjenoppstått. Den store innvendingen mot all undervisningen om naturreligion og menneskelig etikk at de lærer oss å stige til høyere plan. Det herlige med evangeliet at det ikke lærer oss å stige, men viser oss vår manglende evne til å gjøre noe godt i oss selv. Det legger seg umiddelbart i graven, i fullstendig hjelpeløshet og betydningsløshet. Og så reiser det seg opp til et nytt liv, født utelukkende fra oven, opprettholdes alene fra himmelske kilder. Det kristne livet ikke selvoppdragende, men det overnaturlig og guddommelig. Gjenoppstandelsen kan ikke komme fra en død før en død har funnet sted. Dette kan vi gå ut ifra, og like virkelig som døden har vært, vil målet av gjenoppstandelsens liv og kraft være. Frykt derfor ikke for å dø fra alt som skal legges bak, og å dø fra selve og virkelig opphøre å eksistere. Vi taper ingenting ved å slippe taket, og vi kan ikke gå inn i noe før vi har kommet ut av det gamle. Om vi døde ved han, skal vi også leve ved han. Men avsnittet i Kolosserne 3:1 uttrykker det faktum at den troende alene har dødd og gjenoppstått, og dette et fullendt faktum. Han kaller ikke på dem her for å dø igjen med Kristus og gjenoppstå med han på nytt, ettersom de som har gjort det forventes å leve på et tilsvarende plan. Han sier til dem senere i avsnittet, dere jo døde, og deres liv skjult med Kristus i Gud. Kolosserne 3:3. I Romerbrevets 6. kapittel blir denne tanken mer tydelig utarbeidet. Eller vet dere ikke at alle vi som ble døpt til Kristus Jesus, sier apostelen, ble døpt til hans død? Vi ble altså begravet med han ved dåpen til døden, slik som Kristus ble oppreist fra de døde, ved Faderens herlighet, slik skulle også vi vandre i et nytt liv. Romerbrevet 6:3. For enda kraftigere å understreke det avgjørende i dette faktum, sier han, fordi vi vet at etter at Kristus oppreist fra de døde, dør han ikke mer. Døden hersker ikke lenger over han. For den døden han døde, den døde han for synden en gang for alle, men det livet han lever, det lever han på Gud. Derfor og på samme måte befaler apostelen oss å regne dere som døde for synden, men levende for Gud i Kristus Jesus, vår Herre. Still dere selv framfor tjeneste til for Gud, som de som av døde blitt levende, og still lemmene deres fram som våpen for rettferdigheten i tjeneste for Gud. Romerne 6:9. Nå vil mye av dagens undervisning be oss overgi oss selv til Gud for å bli korsfestet og for å bli født, for å dø på ny og mer fullstendig. En apostelen sier ingenting om dette. Snarere tvert imot skal vi utlevere oss til Gud som de som allerede har dødd og levende fra de døde, og anerkjenne at korset bak oss, og av nettopp denne grunn overgi oss selv til Gud for å bli brukt i hans tjeneste og til hans ære.